Det var ikke feilfritt, men likevel godt nok for Ole Einar Bjørndalen I dag. Hans tøffeste konkurrent, den tyske veteranen Sven Fischer, bommet også, og I sporet var Bjørndalen raskest. Dagens 20 kilometer ble arrangert I det som OL-løypa I Salt Lake City neste år. Vi får håpe på mer snø da. Ole Einar Bjørndalen vant sin sjette verdenscupseier denne sesongen. Bare så synd at den gode formen var fraværende under VM. Bjørndalen vant 10 sekunder foran Sven Fischer. Halvard Hanevold endte på en 9. Plass I Salt Lake City. De andre norske utøverne lykkes ikke hverken I sporet eller på standplass. USA som nylig avsluttet ble det dobbelt norsk. Ole Einar Bjørndalen skjøt feilfritt her I liggende. Fikk en bom I stående, men vant 12,5 sekund foran Frode Andresen. Bjørndalen tok med dette sin andre seier på rad I verdenscupen.